Morten, den spanske flue settes opp på Glenghuset i Sarpsborg. Du forteller oss litt. Ja, det er en forrykende historie. Et skikkelig fyrverkeri av et teaterstykke. Det spiller vi fra 4. til 14. november, og vi har kremen av amatørskuespillere i Sarpsborg med oss. Og vi har øvd nå i 10 intensive uker, og vi har fått til et kjempebra resultat som vi gleder oss til å vise fram. Vi har fått fram så forferdelig mange flinke, dyktige folk, som også en del som ikke har stått på scenen før, og det er fantastisk gøy å se den utviklingen som de har fra første øving og til vi står på premiere. Det er noe publikum bør få med seg. Ja, nå, Elin, blir du sminket som Emma Klinke? Jeg gjør det. Du, hvordan er det å spille den rollen? Ja, hva skal man si? Det er jo bare morsomt. Fordi at man får jo lov til å kjefte hele tiden, uten at noen sier noe på det. Man bare gjør det. Veldig artig rolle å spille, altså. Det må jeg si. Ja. Det er det. Du finner fram den sinte deg. Den sinna der. Det der aksepteres ikke, altså! Vet du hva? Stå der og filme meg på denne måten! Jeg sitter her inne og skal bli sminket! Nei, nei, nei! Jeg spiller fru Meisel. Det er en veldig artig rolle, da, for det blir mye fram og tilbake med meg, for jeg blir jo tatt for å være selveste flua. Og Klinke misforstår det, og da blir det jo hurra meg rundt da, på scenen, når han misforstår det. Så da blir det full kjør den scenen jeg er med da. Du, hvordan er det å spille herr Klinke? Åh, herr Klinke, det er fryktelig slitsomt. Så jeg kommer vel til å ha antagelig gå til legen og sjekke meg for høyt blodtrykk etterpå. Så nei, det er fantastisk morsomt. Det er jo en, skal jeg si, for en ganske utagerende figur som byr på, han byr på seg selv, for å si det sånn. Så det har vært en fantastisk artig prosess da. For det kalles sånn svingdørskomedie, er det. Du flyr mye inn og ut av dørene. Flyr mye inn, ut og inn av dørene, og det er jo det litt morsomt, fordi da kan vi jo skalle og holde på litt med disse dørene, og det dører som åpnes kjapt og lukkes fort, det er jo veldig morsomt. Det er det jeg også. Ja, det er et fantastisk stykke. Altså, det er humor, masse humor. Det er deilige mennesker. Det er, altså, jeg tror alle får litt sånn kjennskap, kjenner seg litt igjen i de forskjellige personene, ikke sant? Og det er jo det familiære, det at man på en måte skal, man skal passe på sine, og så skal man bevare sine, og så går ikke det, ikke sant? Så er det noe da som settes i gang. Men det er klart, historien som jeg sa, den er morsom, men når du har så fine mennesker med som skuespillerne, det her er masse folk fra hele Østfold, som bare gjør det her til en drøm. Så kjempestolt å få lov til å være med på denne drømmen. Ja.